Gunhild Stordalen har gitt ut selvbiografi, og takk Gud, for nå har hun noe viktig å si om at legene lyver, men at hun snakker sant. En resept i rundt 500 kroner kontant. Doktor Stordalen har visst nok endelig forstått at det er viktig å sove og spise godt. Er kondisjonen din dårlig, så røper hun det, at trening kan være en relativt ålreit idé. Temaene flakser litt hit og litt dit, litt om Petter og bikkja og livet hit, og at nyere forskning kan vise oss nå at alkohol gjør deg sløvere dagen er på. Hun har reist rundt i verden, ikke minst i New York. Hun har connections og cravings og gud for et språk. Men Dagbladet og boken ikke var særlig god. Hun hadde håpet på femmer, men endte i stedet på to. Så da møtte hun anmelderen til TV-debatt og spurte, har du lest den i det hele tatt? For ingen burde kritisere verket mitt. Ja, selv eksmannen syntes hun kunne dempet seg litt. Hun mente at boken var helt suveren. Til en annen til slutt trillet terningkast en. Og så la hun seg flat når det gikk som det gikk. For hun hevder hun tåler det meste, bare ikke kritikk. Hvis du føler deg dårlig der du sitter i kveld, løp og kjøp boka og døm for deg selv. Jeg er jo ikke lege, jeg er trubadur. Så kanskje den er en mirakelkur. Men syns du at prisen var rimelig drøy? Bruk 500 kroner på noe som er gøy. Vil du føle deg bedre? Følg min medisin. Bruk penger på blomster og film og en god flaske vin.